Jeg heter Torbjørn Røe Isaksen. Jeg arbeider sosialpolitisk talsmann I Høyre og på besøk I Trondheim. I Norge så har de aller fleste det veldig bra, men allikevel så har vi flere og flere som faller utenfor. Vi har flere og flere barn som lever I fattigdom, flere barn som vokser opp uten å få de helt grunnleggende mulighetene som veldig mange andre tar for gitt. Det kanskje vår største sosiale utfordring. Det et komplisert problem, men allikevel finnes det noen tydelige løsninger. To av de skole og arbeid. Hvis skolen svikter barna, så vet vi at sjansen for å falle utenfor senere også større. Hvis ikke arbeidsplassen der, så det også vanskelig for de som står lengst unna arbeidsmarkedet å komme I jobb. Derfor må jo en av de viktigste spørsmålene ved lokalvalget I Trondheim være hvorfor skolen I Trondheim dessverre gjør det dårligere enn andre storbyer I Norge. Det kanskje med på å gjøre at unger I Trondheim, som hadde fortjent det beste mulige utgangspunktet, ikke får det allikevel.